Da er vi kommet oss på beina. Det er første fjellturen vår. Sykt digg å ikke sykle. Eller hva? Det er så deilig. Hva skal vi si nå? Og vi har endelig fått oss en ordentlig intro. Da har vi kommet oss til Kjelløya, som er en øy, så cirka en time med bil utenfor Harstad. Vi har ikke kommet til Harstad enda, vi skal dit i morgen. Som Jenny sa, så er vi på fjelltur. Vi skal på toppen som heter Trollvannet. På denne øya her så bor mine besteforeldre, og mine oldeforeldre har bodd her. Og ja, familien stammer fra denne øya her, så vi har vært her gjennom hele oppveksten. Så det var veldig gøy å komme tilbake hit, og besteforeldrene mine ble kjempeglade for besøk. Så jeg har vært her siden onsdag, og nå er det lørdag. Vi drar i morgen, så ja, en liten halvuke. Så det er flott. Takk besteforeldrene mine for super opphold og ekstrem god mat. Og en flott tid i campingvogn på grunn av korona. Og når vi kom hit og fikk se campingvognen og flyttet inn der, så mimret vi veldig tilbake til campingvognen hjemme i Arendal hos moren min, som vi hadde karantene i sammen. Så vi fant ut at 4. mai, så drar vi på Norge på langs. Trollvann er et vann som jeg og moren min og familien vår gikk opp til da jeg var liten. Så det... Er jeg svett, Eleni? Ser man det godt? Ja. Har vi kommet oss til toppen? Vi har jo vært på tur i snart 2 måneder. Det er lenge, altså. Det har gått fort. Litt for lenge. Nesten. På en måte har det gått dritfort, og på en annen måte så er det litt for lenge. Ja, vi har funnet at det er jo ikke bare en ferie, det blir jo en livsstil, det her vi driver med. Men vi har hatt det veldig gøy, og det blir flere sykkelturer, men kanskje ikke 2 måneder lange. To uker, kanskje. 2 uker, kanskje. Ikke 2 måneder. Ja. Så... Vi har brukt god tid opp hit, og har sett veldig mye fint. Tatt kystveien, og det vil vi anbefale, ikke sant? Ja, det er sykling og sightseeing. Det er jo, ja, vi har jo sett hele Norge, det er jo dritfint. Mm. Men nå er vi litt sånn klar for å komme hjem igjen. Så da er det bare, skal vi gønne på siste biten gjennom Troms og Finnmark. Siste 2 ukene, straka veggen rett opp. Ja. Nå går beina fort også, og vi har akkurat fikset syklene, så da satser vi på å nå Nordkapp om ikke så lenge. Håper det. Ja. For nå vil jeg hjem. Gjerne like og subscribe hvis ikke du allerede gjør det. Tommel opp for det. Så ses vi på neste topp. Nei, jeg vet ikke. Hva skal jeg si? Så ses vi på neste video. Jesus! Yeah.